Herre, jeg vil alltid være med dere. Alltid være med dere. Og Jesus, han er alltid med oss. Han er alltid med deg. Han er med deg i den situasjonen du er i akkurat nå. Han bryr seg om deg i den situasjonen du er i akkurat nå. Og ha fokuset på ham. Ha fokuset på Jesus, hvem han er. Husk på hvem jeg er. Husk at jeg er for deg. Husk at jeg er med deg. Jeg vil aldri slippe deg. Jeg vil aldri forlate deg. Jeg vil lede deg gjennom. Og jeg vil lede deg til glede. Hans vei er glede. Han ønsker at du skal være glad. Dårlige nyhetene, det er ikke de triste nyhetene og så videre, men det er de gode nyhetene jeg ønsker å fortelle om. Og en del har fremstilt denne boka som dårlige nyheter. Men jeg bygger det opp igjen. Bygg opp dine tanker slik at du ser sannheten og gi deg noen sannheter som gjør at du kan bli fri. Hei, velkommen til denne oppmuntringen som jeg skal ha for deg i dag. Det blir mer en oppmuntring i dag. Og jeg har også en undervisning, og jeg har undervisningsserier og så videre. Så føler jeg fri til å gå til mine sider bibelundervisning.com eller nettbibelskolen.com, som jeg har noen seminarer på. Så føler jeg fri til å gå til disse sidene hvis du skulle ønske det. Men i dag så ønsker jeg egentlig å bare komme med en... Jeg skal bare lese et lite skriftsted her, og komme med en liten oppmuntring egentlig. Kanskje i den tiden som vi også er i, så trenger vi kanskje høre det jeg skal si i dag. Og for det er kanskje mange som ikke opplever at de er så, at de ikke har glede, kanskje. At noe av gleden har blitt borte i livet deres. Selv som en kristen så kan du oppleve det. Du vet at jeg har hørt det ganske mange ganger, at ja, vi som er kristne, vi har alle mulige grunn til å være glade, og vi skal være de gladeste i verden på en måte. Men det er ikke alltid det er slik. Og det er ofte at jeg faktisk møter flere kristne som er deprimerte enn ikke-kristne. Noen ganger. Så er det faktisk enkelte ganger så møter jeg faktisk folk som ikke har glede i kristenlivet sitt. De går rundt med fordømmelse, de går rundt med skyld og skam og så videre, eller de prøver å prestere ting, og de føler at de er mislykket på så mange måter. Kanskje både i forhold med andre mennesker, og det kan også være i forhold til Gud. At vi føler at vi har skuffet Gud, kanskje. Vi føler at vi har ikke gjort de tingene som vi burde gjøre som kristen. Kanskje vi ikke har bedt nok, kanskje vi ikke har lest Bibelen nok, og så videre. Og av og til så føler vi at vi ikke har noe glede. At ikke det å være en kristen er en glede i det hele tatt. Vi føler det mer som en plikt. Vi føler det mer som kanskje en byrde. Og vi føler det kanskje mer som ja, Bibelen snakker om glede. Og den snakker mye om glede, egentlig. Og jeg tror at Jesus var glad i mange... Ja, i stort sett så var Jesus glad, jeg tror det. Ofte så kan vi se Jesus liksom sånn på korset, og han var på en måte... Han led på korset, og så videre. Og det er kanskje det bildet av og til vi gir om Jesus, ikke sant? Men jeg tror Jesus var... veldig mye glad også. Han hadde glede i livet sitt. Og hvorfor hadde Jesus glede? Hvorfor var Jesus glad? Hvorfor kunne Jesus ha den gleden som han hadde? Svaret på det er rett og slett, jo, han visste hvem sin far var. Han visste hvor høyt han var elsket. Han visste hvor mye Gud brydde seg om ham. Og det handlet om fellesskap med sin far. Og det var det som gjorde at han kunne ha glede. Og er det noe som er, vi har en sjelefiende, som heter djevelen, og han ønsker ikke at vi skal ha forhold. Han ønsker å ødelegge forhold på så mange nivåer. Både mellom oss, vennskap ønsker han å bryte, ekteskap ønsker han å bryte, og også vårt forhold til Gud, og at vi skal se hvem Gud er. Og i den verden som vi lever i dag, så ser jeg det på så mange måter. At det er så mange ting som ønsker å stjele den gleden. Det er så mange ting som ønsker å komme inn. Som fører til at ekteskap går i stykker, at vennskap går i stykker, at tjeneste går i stykker, at kristne begynner å krangle seg imellom, og baksnakker hverandre, og alle disse tingene. Alle disse tingene er med på å stjele vår glede. Det er mange ting som ønsker å stjele denne gleden. Og det hele går ut på dette her. Vårt fellesskap med Gud. Fellesskap med Jesus. Og noen tenker at gleden det handler om en gang i himmelen, at hvis når vi kommer til himmelen, da skal vi ha glede.
Da skal vi ikke ha noe sorg lenger, og da skal alle bekymring og alt ting være borte. Og det har forstått rett det, at i himmelen så skal vi ha en glede som varer der alltid, ingenting som prøver å stjele denne gleden lenger. Her nede så er det ting som ønsker å stjele denne gleden. Men jeg tror ikke det handler bare om en glede i himmelen. Det handler ikke om at vi bare skal lide oss gjennom denne verden som vi i nå, og så komme til himmelen en gang. Og få glede da, oppleve gleden da. Jeg tror Gud ønsker at vi skal ha glede her og nå. Og jeg skal vise deg fra Guds ord. Dette her. Jeg skal vise deg et skrift her nå. Så det står i Johannes 16, 22. Men la meg bare si litt bakgrunnen til dette skriftstedet. Dette her er kvelden før, eller det er kvelden der Jesus ble tatt og ført bort. Og han blir korsfestet dagen etterpå. Så dette her er skjærtorsdag, ikke sant? Jesus ble korsfestet på langfredag. Og de spiser sammen, de har fellesskap sammen, og Jesus forteller dem en del ting. Og han forteller også at han skal lide og dø, ikke sant? Og det er ikke et sånn budskap som du blir glad i, av, egentlig. Men så forklarer Jesus dette her. I vers 21 så snakker han om en kvinne som har fødselsveier, men når hun har født, så glemmer hun nesten at hun hadde de fødselsveiene. Så i vers 22 så står det at dere har altså sorg nå. Dere er lei dere nå. Dere er deprimert i noen oversettelser, står det depressed på engelsk. Dere er deprimert nå, dere har sorg nå. Men jeg skal se dere igjen. Og deres hjerte skal fryde seg, og ingen skal ta gleden ifra dere. Og når er det han snakker om her? Hva er det han snakker om her? At jeg skal se dere igjen. Når er det Jesus vil se dem igjen? Når Jesus ser dem igjen, er når han... Ja, de har sorg når han dør. Og mange av dem har skikkelig sorg når Jesus dør. De skjønner ikke, de har fremdeles ikke helt gått opp for ham hvorfor han må dø heller. Mange som ikke helt hadde gått opp for dem, det var liksom ikke helt naturlig å tenke at han ville oppstå fra det døde. Så mange av disiplene, de trodde ikke han ville oppstå omtrent en gang, eller følelsene deres fortalte dem det, at det er umulig, han sa det, men kan vi egentlig stole på det? Kan vi egentlig tro det? At Jesus vil stå opp igjen? Så de var deprimerte, for i 3 dager i hvert fall. Men så opplevde de glede, de frydet seg når de da så ham igjen, når han hadde oppstått, og han viste seg for dem. Så frydet de seg, så var de glade. Og igjen, og så fortsetter Jesus og sier dette her, at ingen skal ta gleden ifra dere. Og det er ikke en glede som, det som igjen, bare sier dette her, det er ikke en glede som jeg snakker om her, det er ikke en glede som de skal få i himmelen. Det er en glede de kan oppleve her og nå. Til tross for at de ville gå gjennom forfølgelse. Noen av dem ville bli martyrer. Og de ville lide for ham, for Jesus, fordi de bekjente Jesus. De ville bli kastet i fengsel og så videre. Ja, de ville det. Men likevel så sier Jesus dette her, at det er ingen som kan ta fra dere gleden. Og hvordan kan vi oppleve det? Ønsker du det? Å ha opplevd den gleden? Og ikke miste den gleden? Og jeg tror alle oss ønsker det. Og du vet at jeg trenger å minne meg om dette her selv noen ganger. Fordi jeg har tatt meg selv i det å miste gleden. Miste gleden av hvem Jesus er. Av og til så mister jeg gleden når jeg begynner å se på de kristne av og til. Hvordan de oppfører seg mot hverandre. Og til og med hvordan kristne oppfører seg mot meg også. Når jeg begynner å tenke på det, så kan jeg bli deprimert noen ganger. Når jeg ser rundt omkring i verden også, og ser på verdenssituasjonen, og når jeg begynner å se på omstendigheter, og se på politikk og så videre, og sånne ting også, så kan jeg bli rimelig frustrert av og til. Det er veldig mange ting som ønsker å stjele den gleden. Men hvordan kan jeg oppleve den gleden? Du vet at hvis jeg skal se på av og til, så er jeg, hva skal jeg si for noe, jeg blir frustrert av og til når jeg ser på kristne, og ser hvordan kristne oppfører seg på Facebook, hva de skriver for noe, hvordan de krangler, hvordan kristne oppfører seg egentlig.
det skuffer meg så mye også. Jeg visste, av og til så har jeg sagt at det, hvis ikke jeg var en kristen selv og ikke kjente Gud, så vet jeg ikke helt om jeg ville vært en kristen. I spesielt den tiden som vi lever i nå, når jeg ser på Facebook, når jeg ser på i politikken også, så er det av og til, jeg spør meg selv, ville jeg egentlig ha vært en kristen hvis jeg ikke kjente Jesus? Og det veldig trist egentlig. Fordi vi kristne burde være et speilbilde av Jesus. Og jeg sier ikke at jeg er perfekt i det heller, men jeg ønsker å være et speilbilde av Jesus. Fordi Jesus bor i meg. Og jeg ønsker å ha den gleden. Ikke spre hat og frustrasjon og frykt og så videre. Men jeg ønsker å spre Guds glede, Guds kjærlighet. For det Jesus har kalt oss til. Han har ikke kalt oss til å leve i kjempe mot hverandre. I kapittel etterpå her, i kapittel 17, så snakker de om, så har Jesus en bønn. Og denne bønnen er om de som kommer etter ham, de som følger ham. Han har denne bønnen, denne innelige bønnen, om at de må være ett. Jeg ber om at de må være ett i vers 17-21. Jeg ber om at de må være ett slik som du, far, er i meg, og jeg er i deg. Også de må være ett i oss, for at verden skal tro at du har utsendt meg. Vi glemmer det skuffstedet så mye. Men før han skal legge et sammen, så ber han denne bønnen. Om at jeg ber om de må være ett. Slik som jeg er en, jeg og du er ett. Så at verden skal tro dem. Og det er det jeg ser rundt i verden i dag. Vi snakker om Jesu gjenkomst, og folk krangler som busta fyker av og til om Jesu gjenkomst, og om Israel, om den tingen og de tingene, og så videre. Men du vet, det Gud har kalt oss til, det er å elske hverandre. Det er ikke å krangle, det er ikke å mene, hvis ikke du mener akkurat sånn som oss, så er du ute av det gode fellesskap på en måte. Du må mene akkurat nøyaktig det samme når det kommer til endetiden, når det kommer til Israel, når det kommer til dette her, når det kommer til presidenten i USA og så videre. Hvis ikke du virkelig tror akkurat sånn som oss, så er du ute av det gode fellesskap. Da er du omtrent fra djevelen og så videre. Dette har jeg hørt så mye i det siste, som har virkelig deprimert meg, egentlig. Og nå jeg begynner å se på kristne. Men så har Gud minnet meg om dette her sånn. Minnte meg om dette her i dag, og dette med gleden. Hva handler gleden om? Hvordan kan vi ha denne gleden? Jo, det handler om se på Jesus, hvem Jesus er. Jeg vet at jeg har lyst til å slutte å se på kristne og av og til. Selvfølgelig, det finnes mange, mange gode forbilder som kristne også, mange gode kristne forbilder, men av og til så må jeg fokuset vekk fra mennesker, og fokuset på hvem Jesus er. Jesus, han sa disiplene at jeg vil komme til dere, og det, jeg vil alltid være med dere. Alltid være med dere. Og Jesus, han er alltid med oss. Han er alltid med deg. Han er med deg i den situasjonen du er i akkurat nå. Han bryr seg om deg i den situasjonen du er i akkurat nå. Og ha fokuset på ham. Ha fokuset på Jesus, hvem han er. Hvem han, hva han gjorde når han var her nede. Hva var det han gjorde? Hvordan var det han oppførte seg? Hvordan var han når mot andre som var, for eksempel, ikke som han, eller som ikke var så perfekt som han? Hvordan viste han nåde? Hvordan viste han kjærlighet? Hvordan var Jesus egentlig? Og av og til så må vi få øynene vekk fra andre mennesker og omstendigheter, og få øynene på hvem er Jesus egentlig? Hvem er Gud egentlig? Hvem er Gud egentlig? Og det er mange ting som ønsker å stjele vår oppmerksomhet. Og stjele også komme løgner om hvem Gud er. Derfor så mye av min undervisning på nettet, på bibelundervisning.com, det er derfor så mye av den undervisningen går ut på nettopp dette her, at vi må finne ut hvem Gud er. For der gleden ligger. Det å se at Gud er glad i meg. Og det var det, derfor Jesus var glad, fordi han visste hvem Gud var. Han visste, han hadde kommunikasjon, han hadde fellesskap med sin far. Når han var i Getsemanehagen, og han like før han skulle, han hadde denne kampen i Getsemanehagen, der han svettet blod, så hadde han kommunikasjon med sin far.
han sa egentlig hva han følte også. Jeg ønsker ikke å gå gjennom dette her. Dette for tøft for meg. Jeg ønsker ikke å gå gjennom dette her. Men ikke la min vilje skje, men la din vilje skje, Gud. Og, men man hadde en fellesskap med sin far. Og det var også en glede i vente for ham. Han visste det. At etter han hadde gått igjennom denne vanskelige tiden, så var det en glede i vente på den andre siden. Og Hebreerbrevet 12 snakker om det blant annet. Om en glede som han hadde i vente, som gjorde at han utholdt korset. Og, men gleden den går ut på at vi vet at Gud er med oss, uansett. Og denne gleden går også ut på det at selv om jeg har det tøft akkurat nå, så har Gud en bedre vei. Så har Gud en bedre plan. Så har Gud noe som er bedre for meg. Selv om jeg kanskje har det tøft akkurat nå. Og jeg snakker ikke om at i verden vil dere ha trengsler. Sier Jesus også i sammenhengen her. I verden vil dere ha trengsler. Men vær med godt mot. Jeg er seiret over verden, sier han i vers 33. I 16:33. Så vær med godt mot. Jeg har seiret over verden. Jeg er med dere. Jeg har talt dette til dere, for dere skal ha fred i meg. I denne verden så vil dere ha vanskeligheter. Ting vil skje. Men husk på meg. Husk på hvem jeg er. Husk at jeg er for deg. Husk at jeg er med deg. Jeg vil aldri slippe deg. Jeg vil aldri forlate deg. Jeg vil lede deg gjennom. Og jeg vil lede deg til glede. Hans vei er glede. Han ønsker at du skal være glad. Det er Guds ønske for deg i ditt liv. Og jeg snakker ikke om at det omstendig rette omstendighetene skal være på plass. Men du kan ha en glede uansett. Uansett hva slags trengsler du måtte gå gjennom. Uansett hva slags vanskeligheter du må gå gjennom i livet ditt. Så er Gud med deg. Så har Gud en plan for deg. Så er han med deg. Og han ønsker at du på den andre siden så at du skal ha glede. Han ønsker å lede deg til glede. Lede deg gjennom det vanskelige. Lede deg gjennom depresjonen som du kanskje har akkurat nå. Og lede deg til gleden. Han har en vei til glede for deg. Her og nede, her nede, her og nå. Og han ønsker det beste for deg. Og du må ha disse tankene om at Gud er god. Han har noe bedre for deg. For meg. Du vet at jeg var ensom, håper jeg var single i 45 år. Og jeg hadde en del dårlige erfaringer bak meg. Men hver gang jeg hadde en dårlig erfaring, så bekjente jeg dette her. Eller i hvert fall, kanskje ikke helt fra jeg var i 10-årene, men i hvert fall en del år, nesten 10 år kanskje, så bekjente jeg dette her. Gud, du har noe bedre for meg. Jeg vet at du har noe bedre for meg. Ja, jeg ble avvist nå, men jeg har en glede som venter for meg. Venter på meg. Gud har gjort noe ferdig for meg. Han har lagt noe ferdig, ferdiglagt gjerninger, sier vi noen ganger, men han har lagt noe ferdig for meg. Som jeg kan vandre i, som jeg kan gå i. Han har noe der for meg allerede. Og han vil lede meg til der, til det. Til vann der jeg kan finne hvile. Hvis du går gjennom vanskelige tider nå, så vil han lede deg til vann der du kan finne hvile. Bekjenn Salmer 23. Herren er min hyrde, jeg skal ikke mangle noen ting. Og han vil lede meg til vann der jeg kan finne hvile. Gud, han ønsker å lede deg. Så du kan finne den gleden tilbake. Få den gleden tilbake. Og selv i vanskelig sitt. Du vet at når jeg begynte å bekjenne dette her. Gud, takk for at du har noe bedre for meg. Takk for at jeg var avvist nå. Men takk for at du har en enda bedre kone for meg. Du vet at da kom gleden tilbake igjen. Da fikk jeg glede igjen. Ja, det var litt tøft en periode og så videre. Men når jeg bekjente det, så visste jeg at så hadde denne gleden igjen. For det styrka min tro. Og det er der det ligger. Vi må ha tro og tillit til Jesus. Til hvem han er. At han er for oss. Han elsker oss. Han er ikke imot deg. Han har noe gode ting for deg. Han har gode planer for deg. Du er hans elskede sønn. Du er hans elskede datter som han har veldig behag i. Du må bekjenne disse tingene. Si disse tingene over ditt liv. Og da vil du oppleve den gleden. Den gleden vil komme tilbake. Du vil erfare den gleden også. Og jeg sier ikke at jeg er perfekt i dette her. Jeg trenger å minne meg igjen og igjen om dette her for meg selv. Gleden i Herren er min styrke. Jeg trenger å finne tilbake igjen til gleden alltid.
Og jeg finner den gleden når jeg fokuserer på Jesus og hva han har for meg. De planene han har for meg. De gode tankene han har for meg. Ikke tanker til ulykke, men fredstanker. Når jeg fokuserer på det, så blir jeg glad. Når jeg fokuserer på Jesus og ved de tankene han har for meg, så blir jeg glad. Da blir jeg ikke deprimert lenger. Men da blir jeg glad. Og jeg må holde fast på det. Noen ganger så trenger jeg holde fast på det en stund. Og bekjenne det for meg selv en stund. Og etter hvert så får jeg se det også. Men Gud ønsker at du skal ha det bra. Han ønsker at du skal være glad. Det er ikke Gud heller som sender ulykker og ting din vei. Gud ønsker deg det beste. Han ønsker det innerlig at du skal ha det glad. Være glad. Du vet at jeg har en datter på 2 år. Og for noen uker siden så opplevde hun å søle vann utover armen hennes. Og hun fikk en annen grads forbrenning. Og det var veldig smertefullt for henne. Og du vet at det gjorde nesten mer vondt for meg, eller det er jo veldig vondt med brannsår, er det utrolig vondt, men det gjorde vel så vondt for meg å se min datter gråte. Se min datter skrike av smerte. Jeg tror det er ingenting i denne verden som du kan ikke huske at jeg noen gang har følt slik smerte som jeg gjorde da. I hjertet mitt egentlig. Hvordan jeg syns synd på henne, hvordan jeg skulle ønske å ta henne sted egentlig. Jeg ønsker at det var jeg som hadde denne brannsår i stedet for henne. Jeg ønsker å ta henne sted. Fordi jeg elsker henne så mye. For jeg elsker henne så mye. Jeg elsker henne så høyt. Jeg ønsker ikke å se henne i smerte. Og Gud er det samme. Ikke ha det feil bilde av Gud. Gud er ikke en god, ond far. Han ønsker ikke at du skal ha det vondt. Gud er ikke Gud som sender smerter din vei. Det var ikke jeg som helte vann på min datter. Men det er mange, mange mennesker som har det bildet av Gud. Ja, Gud gjør det. Men det er feil bilde. Gud elsker deg som sin sønn. Du er hans sønn. Du er hans datter. Han elsker deg som meg. Det konseptet har gått opp for meg mye mer når jeg har en datter. Og han har en datter på 2 år. Og så jeg forstår det enda mer. Hvordan Guds hjerte er imot oss. Gud ønsker ikke at vi skal være i smerte. Han ønsker å lede oss ut. Han ønsker å ta vårt sted. Og det var ikke det han gjorde. Han tok vårt sted. Han tok vår smerte. Han ønsker at ikke vi skal ha den smerten. Han ønsker, Gud er god, han ønsker å helbrede oss. Han ønsker å sette oss i frihet. Han ønsker at vi skal oppleve glede i dette livet. Og ja, vi skal få en glede i himmelen. Men han ønsker også å gi oss en glede her nede, mens vi er på denne jorda også. Så husk det, Gud han er en god Gud. Gud han er for deg. Og jeg kan ikke gjenta dette nok. Og jeg vet at noen sier at Tore han gjentar det der alt for mye. Du vet at, men jeg klarer ikke å ikke gjenta det. For jeg vet at det er nøkkelen. Hvis du er deprimert, hvis du er frustrert, hvis du er sint på noen, hvis du føler deg så såret av noen, hvis noen har såret deg på det dypeste, eller hvis du har blitt såret på en eller annen måte, kanskje folk har snakket negativt om deg, baksnakket deg, så vet Gud det. Så ønsker likevel Gud å lede deg til å ha en fred og en glede på innsiden, uansett hva som har skjedd. Uansett hva som har skjedd i livet ditt, og uansett hvem som har såret deg, så ønsker han å lede deg til hvilens vann, hvor du kan finne glede, hvor du kan finne hvile for din sjel. Gud, han er en god Gud. Han er en god Gud. Han er for deg, ikke imot deg. Så det var det, den oppmuntringen som jeg hadde for deg i dag. Følg også gjerne med meg videre på bibelundervisning.com og også på nettbibelskolen.com. Jeg har noen seminarer der, noen seminarer om frihet. Så følg med. Følg med på disse sidene som jeg har, og jeg har en kanal på YouTube som du gjerne kan følge, abonnere på. Jeg har også podcaster på Apple Podcast og på Spotify, så gå til mine sider bibelundervisning.com og få en link. Og du kan søke på navnet mitt eller på søk bibelundervisning på Spotify eller på Apple Podcast, så finner du meg der. Eller du kan søke også på Google, så finner du bibelundervisning, så finner du meg sannsynligvis. Så gjør gjerne det, og følg med på det som jeg har å formidle til deg.
Og også hvis du skulle ønske å gi en gave, så føler jeg fri til å gjøre det. Du kan gjøre det blant annet på VIPS 99354. VIPS 99354. Eller finne et kontonummer som du finner på bibelundervisning.com. Eller hvis du ser på videoen her nå, så vil du se også et kontonummer. Så bruk gjerne det. Ok, det var det jeg hadde for deg I dag. Gud velsigne deg. Gud glad I deg.